Hei! Har du noensinne hatt problemer med fokus, lydnivå eller lys når du har forsøkt å lage en videofilm? Du er ikke alene! I denne filmen skal vi lære deg hvordan du slipper å gå gjennom de samme feilene som 1000 millioner mennesker har gjort før deg. Først vil jeg presentere deg for assistenten min, Frank! Han skal være med og lære oss hvordan du kan sette innstillingene på kamera og få et bra resultat. Først skal vi starte med hvitbalanse, som hovedsakelig er hvordan fargetemperaturen er i bildet. Da har vi forskjellige innstillinger, som for eksempel ute, inne, auto eller manuell. Slik stiller du inn innstillingene for de forskjellige modusene. Først så trykker du på denne knappen. Deretter bruker du piltastene opp og ned for å komme deg til øverste rute, som hos oss nå står på Auto White Balance. For å skifte innstillingen, vrir du på hjulet på toppen av kameraet. Da ser du at du kan velge mellom mange forskjellige innstillinger, som alle har hver sitt ikon. Her er et eksempel på hvordan en stue med mye lys ser ut når du bruker dagslysinnstillingen. Og hvis vi da vrir hjulet om til kunstlys, så vil stuen bli senest helt annerledes ut, slik som her. Så går vi over til blenderen. For de som allerede kan ta bilder, er dette akkurat det samme. Blenderen er hvor mye lys som slippes inn når du filmer. Hvis du har en høy blender, får du lite lys inn i bildet, og det vil bli mørkt. Hvis du har en lav blender, kommer det mye lys inn, og bildet blir lysere. Bare se på denne videoen. Den hadde en høy blender, slik at vi nesten ikke ser noe av det som skjer. Så skal vi sette blenderen ned og se hvordan det blir nå. Der har vi den riktige blenderen, for her kommer det akkurat nok lys inn, slik at vi ser hele bildet klart. Neste steg på veien er lukker. Dette er hvor mange bilder som tas hvert sekund når du filmer. Som for eksempel en ball som triller over bordet. Hvis lukkeren er høy, tas det mange bilder i sekundene, som vil si at selv om ballen triller fort, vil den allikevel bli klarere enn om vi hadde hatt en lav lukker. Fordi med en lav lukker, tas det mindre bilder i sekundet. For å stille dette, vrir du på hjulet uten å trykke på noe, og da ser du at tallet nederst i hjørnet vil forandre seg. Neste jeg skal snakke om er fokus i filmen. Dette er veldig viktig for å skape et riktig inntrykk. Det finnes to alternativer når det gjelder fokus, manuell og auto. For å forandre på dette, er det en bryter på kameralinsen. Vi setter den nå på manuell. For å få fokus da, vrir du på ytterste ringen på linsa til du får fokus der du ønsker det. Så går vi over på opptaksnivået på lydsporet. Dette er en innstilling for å kunne velge hvor høyt du vil ha lydnivået ditt. For å stille inn dette, går du inn på meny, og deretter finner du opptaksnivå og trykker på sett. Da kommer du inn på noe som ser slik ut. Du forandrer på auto til manuell, og videre velger du hvor høyt du vil ha lydnivået. Hvis du setter lydnivået høyt... Skikkelig bra video det her da. Jeg vet, det ble kjempebra. Altså, det var liksom sånn, jeg ble helt sjokket over kvaliteten, ja. Jeg vet, dere har så sykt bra kamera, liksom. Du har skikkelig fint bakgrunnsbilde, da. Takk, det er av Cecilie. Åh, så søt hun var. Alt like søt å bli. Ja. Tilt er når du filmer vertikalt, for eksempel at du filmer fra topp til bunn. Dette blir ofte brukt i filmer hvor man skal vise store bygninger eller lignende. Panorering er når du filmer horisontalt bortover som en slags oversiktsfilming, eller at noe beveger seg bortover, slik som dere kan se her.
Da håper jeg at du har lært mer om de forskjellige kamerainnstillingene, slik at neste gang du er ute og filmer, vil du ikke få flere problemer. Da ønsker jeg Frank deg lykke til, og kos deg videre med filmgleden!